Er du nye? Ja. Skal jeg vise deg noe? Ok. Hvem er det du snakker med? Jeg snakker med noen som ikke er her. Hold den opp. Jobber når dere er ute så lenge. Er du klar? Oi. Hva er det grise her? Jeg kan få folk til å gjøre ting. Mamma? Hva gjør du som skjønner? Hva var det som skjedde egentlig? Vi lekte på nytt.